Du har best og Jakobsen, etter hvert så kommer han til å se ned på to tiere. På knappen. Og velger bare å syne. Sa ikke race der. Jeg skulle egentlig race. Da må du si det. Når du kaster det, så er det bare call. Hvis du legger på en sjettong, så er det call. Da fikk du racen din. Da fikk du som du ville. Ja, han skulle egentlig ha høynet Jakobsen, det var det som var meningen hans. Og la ut en 5000-sjetong, som ikke ville vært en full høyning uansett. Jakobsen er vel kanskje fortsatt på det forrige blindnivået, men en sjetong, det er et syn. Men i stedet så er det Gustafsson som jasser opp potten kraftig her med to treere, og Jakobsen flopper fjers i tiere. Gustafsson har fullt hus. Wow! Og se her, Gustafsson sjekker, Jakobsen byr 5000, og Gustafsson velger bare å syne hva i alle dager er som skjer her. Her skal det jo mye mer penger inn på den floppen. Nå da på turn, Gustafsson snakker først. Han sjekker igjen, og Jakobsen byr 5000. Og Gustafsson velger bare å syne. Hva er det de driver med her? Altså, Gustafsson er jo, den linje han velger er jo, han taper jo minimum, men her skal det mer penger på. Jeg tror han driver med et lite lurespill her, han har nok planer om å få på sjetonger. Og så går han til 30. Nå snakker vi om 30 000. Og Jakobsen. Hva var det? Jeg får jo panikk hver gang det kommer så mye på bordet. Men det må ikke du få, du har jo masse sjetonger. Du skal ha meg med her. Jeg vet ikke, jeg hadde vært det som hadde hevet meg. Men du sier jo det du er nysgjerrig, det er vanskelig å si. Har du to S'er, du? Nei, det har jeg ikke. Det har jeg ikke. Du har to av noe som ligger på bordet? Nei. Jo, jeg har to tiere. Jakobsen har ikke lov til å bare syne her. Du må bare påpeke det. Jeg husker hva tiere jeg hadde, helt ærlig. Husk! Nå må jeg se. Er vi enige at vi ikke er lyk? Jo, det er jo det helt riktig. Vi har sluttet med lyginger. Bløffing er sikkert lov i denne spillet her, men... Ja, men lyging, det er kina for. Det er kina for. Det snakket vi om i går. Du har et par, og spørsmålet er, har du tre eller åtte eller neste? Ja, tingen er jo, Gustafsson er jo ganske sikker på at han har best omme her, og han har 61 000 bak. Han håper jo nå at Jakobsen går over, og det skal Jakobsen gjøre, for han er nødt til å gjøre det. Reglene sier at han har ikke lov til å bare syne. Her sitter begge to og er sikre på at de har den aller beste hånda, og begge to tror at de driver og lurer den andre. Vi vet jo at det er bare Mini Jakobsen som er rett i akkurat det. Han kommer til å vinne alle sjetongene til Gustafsson i den hånda her. Ja, men hvem vet Jakobsen? Jeg vet hva de her kommentatorene er borte. Ja. Nå skal du høre det, ja. Eller ikke. Good read. Og så er det med at du ikke lyg. Jo. Ja. Ja, nei. Har du løget? Det er veldig sjeldent. Ja, men av og til. Du har et par. Jeg har par i tid. Hva? Jeg har par i tid. Ja, men du har... Kål. Så syner han med nøds! Det har han ikke lov til å gjøre. Og får vi se hva som blir sagt av Gustafsson. Han er jo overlykkelig. Men han velger bare å syne med beste hånda. Det har man ikke lov til å gjøre. Er det verste vissen? Er det verste vissen? Er så lett en spanner. Ja, da har vi opplevd det også, Sig. Gratulerer med dagen og god jul og happy Hanukkah til Gustafsson. Han får et ekstra liv i denne turneringen. Han skulle vært ute nå. Hvis dette hadde foregått. Når du har den best mulige hånden som er der, så har du ikke lov til å kåle. Du må reise. Om du går all in eller med litt rand, så det er sånn regel. Jeg har ikke kastet. Eller så går du på ribber. Ja, det er bra for meg. Du får penalty med å sitte ut utdagen. Det var kjempefin hånd. Ja, det er ikke så strengt som Stjernehavnet sier der, men her skjønner jo alle at Jakobsen, han mente ikke å gjøre noe galt her, og Gustafsson, han protesterer ikke. Men det som skjer i sånne situasjoner, da det er en urutinert spiller som ikke har spilt så mye, hvis man gjør dette som Jakobsen gjør, altså bare syner med den beste hånda du kan ha på bordet, så vil nok en urutinert spiller vil få en advarsel. Men det er klart, hvis det er en som vet hvordan dette her foregår, så er det noe som
som skal slås ned på, og vil da mest sannsynlig få en straff ved sit-out, et par-tre hender eller tilsvarende. Hvis du